Hallo, jeg Lima, Alfa 6, November Charlie Alfa. I det her programmet så vil jeg prøve å lage og designe en rørtester. Jeg har jo utfattelig mye rør, og jeg vil gjerne lage en rørtester som jeg kan både teste røra og lytte på dem og høre hvordan de låter. Og det skal være enkelt å velge rørtype da, ved hjelp av brytere. Her har jeg funnet fram en del komponenter som jeg tenkte å bruke. Med forskjellige sokkeltyper. Og brytere her for å velge rørtype. Instrument for å lese av anodestrøm. Input-konnektor og output-konnektor for lyd, sånn at jeg kan lytte på røret. Ja, nå har jeg montert et instrument her, og her er bryter for området. Jeg vil ha tre områder, 5 mA, 25 mA og 100 mA, hvor jeg velger med denne bryter. Jeg må ha en skjønt motstand på de tre verdiene. Da kjører jeg 5 volt. 5 milliampere gjennom en 1K motstand. Nå har jeg 20,1 ohm. Og det blir perfekt. Full skala, 5 milliampere. Da har jeg satt opp en finne verdiene til motstanderne. Ja, da er rørtesteren ferdig. Og
Her ser vi tilkoblingene og bryterne til de forskjellige rørdelene. Her har vi en input-velger som går inn her. Jeg kan velge mellom forskjellige kilder. Det er musikk, hvor jeg spiller her på høyttaleren. Eller signalgenerator med skop. Og det tredje er måleinstrument for lyd. Så jeg har en input-selektor og en output-selektor her. Her har jeg power supply for høyspent. Power supply for heating. En negativ gitterforspenning. Da har jeg funnet fram et rør jeg skal teste det på. PL84. Skal vi teste hvordan det egner seg for lyd. Da går jeg først inn på Franks ElectronTube page. PL84. Og da får vi datablad for PL84. Vi ser først glødespenningen er 15 volt. Here we have the pinout for the tube. And here we have some data. Okay, we take this up to 15 volt. This is the anode switch to 7. Gitter 3 is not in use. Gitter 2, 9. Gitter 1, 2. Kathode is number 3. Sånn. Milliampere is correct.
over and duty's done. You got to know the switches. Now you got your turn. Watch and learn, Junior. Watch and learn. Get your trouble spots. Here's one from down voodoo way. Brag they had me by the you know what. Very funny, you don't say. The big enchilada. Stealing elections. Had to go down there. Trash collection. Got its cojones on my desk in there. Made into a souvenir. Set of cufflinks. Nice pair. The rest of him someplace up here. Ja, det neste røret jeg skal teste. Jeg finner fram pakker med 6SL7. Her har jeg originale pakker med fullkort. SL7GT. Her har jeg pinouten for øret. Gløding er på pinne 8 og 7, så jeg må gjøre et triks med gitter 3 og koble den til jord på 8 her. Da får jeg gløding på røret. Da kjører jeg da firkantpulser. Varierer jeg negativ gitterforspenning. Og så varierer jeg anode motstand. Jeg får best signal når jeg nærmer meg 100 kilo om. Kanskje 70-80. Nå har jeg koblet opp forbrenningsmåling. Nå stiller jeg på katodemotstand. Dette er andre harmonisk, tredje harmonisk, fjerde harmonisk, femte. Prøver å få tredje harmonisk til minimum. Her ser vi arbeidspunktet forandrer seg. Der har vi minimum. Her ser vi resultatet. Nå skal vi lytte hvordan dette låter. To him someplace up here. Sometimes you got to put a shoulder to the door. Not so fast, Junior. Listen to your pa here, son. I'm handing over to you. Here's a dunghole place. Thought it was fly shit on the map. Fat bastard, ugly face. Ooh, and a personal crap. You can't move the barriers.